Jeg synes det var mye vanskeligere. Trommeteket her var helt sinnssykt fett. Ja, fett da. Ja, men jeg synes låta generelt, bare I start, når uten klikk, så gikk det litt fortere. Så jeg kunne tenke på å teste den en gang til. Ja. Hva sa du, Thomas? Kick til... Fikk kick. Døde.